Du har kanskje hørt om begrepene dur- og moll-akkorder før, men kanskje er du litt usikker på hvordan de faktisk høres ut, og hvordan de skal spilles på piano. Og akkorder, det er jo hovedbyggesteinene i veldig mye av moderne musikk. Og ved å forstå og kunne spille dur- og moll-akkorder, så kan du umiddelbart spille et bredt utvalg av sanger på piano. Så i denne videoen her skal jeg bare kjapt vise deg hvordan en dur- og moll-akkord er bygd opp, slik at du også kan begynne å spille det på piano. Men først så vil jeg også bare forklare helt kort hva en akkord faktisk er. Så for at noe skal kunne kalles en akkord på piano, så sier man at du skal ha 3 toner som klinger ned samtidig. Så det vil si at hvis jeg for eksempel spiller 2 toner samtidig, sånn som det her, kan det ikke kalles en akkord, eller 2 toner som det her, heller ikke en akkord. Mange tror det, men det er faktisk når du legger 3 eller flere toner sammen at det først kan kalles en akkord. Så det vil si at hvis jeg spiller for eksempel de 3 tonene her, så spiller jeg en akkord. Dette er en C-dur-akkord. Eller de 3 tonene her, det er en C-moll-akkord. Eller de 3 tonene her, en F-dur-akkord. Men også hvis jeg spiller flere toner samtidig, sånn som det her, da spiller jeg større akkorder. Det kalles også en akkord, sant? Men de 2 hovedtypene vi skal se på i dag, og som også er ofte de 2 hovedkategoriene vi deler akkorder inn i, det er da dur- og moll-akkorder. Så helt først vil jeg også bare forklare deg da hvordan en dur-akkord er bygd opp. Og dur-akkorder, de forbindes ofte med en sånn lystig og lys klang, altså det er en positiv klang. Hvis du hører på de akkordene her, alle disse her er dur-akkorder. Det er ofte en veldig sånn positiv og lystig klang og brukes for å liksom få fram de positive følelsene i musikken. Og heldigvis så finnes det et veldig sånn tydelig mønster du kan bruke for å finne både dur- og moll-akkorder på piano. Så skal jeg vise deg dur først. Så hvis vi da for eksempel tar en C-dur-akkord, bare for å starte helt enkelt, så kan du starte med å legge tommelen din på grunntonen, som i C-dur, da er tonen C. Og for å da finne de 2 neste tonene i en dur-akkord, så kan du telle deg opp 4 halvtoner først, altså 1, 2, 3, 4. Nå har vi C og E. Og så kan du legge på 3 halvtoner opp. 1, 2, 3. Sant? Så her har vi en C-dur-akkord. La oss prøve det samme mønstret, men i E-dur i stedet for. Så da kan vi legge grunntonen på E. Så kan vi til oss 4 halvtoner opp. 1, 2, 3, 4. Da finner du kryss for G. Sant? Og så sa jeg 3 halvtoner opp. 1, 2, 3. Da finner du tonen B. Alright? Så det vi ofte pleier å si da, dur, der er mønstret 4 pluss 3. Eller altså grunntonen i bunn, og så 4 pluss 3. Så du finner grunntonen, teller deg 4 halvtoner opp, og så 3 halvtoner opp. Da har du en ren og fullstendig dur-akkord. Ok, så det var dur-akkorden. Og det som er litt kjekt, det er at moll-akkorden, den høres veldig forskjellig ut, men det er bare bitte liten endring i akkorden, som du skal se i det mønstret da. Så det er ikke, mønstret er ikke 4 pluss 3, men det er 3 pluss 4. Så hvis vi går tilbake til C da, som vi var på i sted, så C-dur, det var jo da, som jeg sa, 4 pluss 3. Og eneste forskjell når du skal ha moll, er da at denne her tonen i midten her skal senkes et halvt trinn ned. Så her har jeg C-moll, og her har jeg C-dur. Så mønstret for moll blir jo da at du finner grunntonen, så teller du deg 3 halvtoner opp, og så 4 halvtoner opp. Altså 3 pluss 4. La oss prøve det i F-moll. Da finner jeg grunntonen F, og så teller jeg meg 3 halvtoner opp, hit, og så 4 halvtoner opp dit. Sant? Så igjen, hvis jeg skulle spilt F-dur nå, eneste jeg trenger å gjøre, det er å flytte den tonen i midten her, opp et halvt trinn, så kommer jeg til dur. Og tilbake til moll, et halvt trinn ned. Så, jeg sa jo at dur har en veldig sånn positiv klang, sånn som det her. Sant? Moll derimot, hør på det, har mye tristere klang og melankolsk tone. Så der dur brukes for å få fram de positive og liksom lystige tonene, så brukes ofte moll for å få fram en mer melankolsk og liksom trist klang da, eller trist følelse i musikken. Så det er rett og slett det altså. Der har du hvordan en dur og en moll-akkord er bygd opp.
Så jeg har lyst til å gi deg en helt sånn konkret oppgave du kan teste selv på pianoet ditt, og det er å rett og slett finne dur og moll på piano fra alle de hvite tangentene på piano. Det er altså fra C til B. Så da kan du starte med C-dur, så bruker du mønsteret, altså 4 pluss 3, der har du dur, og så var moll 3 pluss 4, der har du C-moll. Så kan du gjøre det oppover alle de hvite tangentene på piano. Ok, og der har du egentlig det du trenger for å kunne spille dur og moll i alle tonartene på piano. Så øv godt på den oppgaven jeg nå, og så håper jeg at vi ses igjen i en annen video på den kanalen her. Ha det så lenge!